Så Helge Drange, da scenen din. Da har du. Takk for invitasjonen, og takk for at dere har tatt dere tid til å komme. Det er jo det viktigste. Så må jeg bare beklage for egen reklame under musikken. Neste gang så skal jeg fjerne mitt navn, men jeg vil jo bare si at jeg da representerer et institutt som i år er 100 år. Så applausen for å gå til instituttet. Så den animasjonen som går her, den summerer opp veldig mye av hvordan vi forstår vårt vær- og klimasystem. Og vi vet jo hvor vi holder hus, røde prikken her på Vestlandet. Og det betyr, og den hvite fargen, på grunn av lyset nå, så er fargen ikke så god som de kanskje kunne vært, men den hvite fargen, den viser total mengde fuktighet i atmosfæren. Og den blå fargen, det er hvor vi får da nedbør. Og da ser vi det at, hvis jeg lurer om jeg kan gå inn her og finne noen. Ja. Men vi ser det at de regndråpene som kommer fra oss, de kan komme veldig langt ifra. De kan komme fra tropene i Karibien, typisk. Og denne animasjonen, den illustrerer da nødvendigheten av å forstå at selv vi i Bergen må langt vekk for å forstå hva som skjer hos oss. Og det gjelder for alle. Og på grunn av at jorden roterer, så vil det alltid være en avbøyning da, mot høyre av denne transporten på nordlige halvkule, og tilsvarende mot høyre østover på den sørlige halvkule. Så det er en effekt av at jorden roterer. Og grunn, hva har dette med klimaendring å gjøre? Og det har jo det med klimaendring. Og det viktige med dette er det at når temperaturen globalt øker, også i tropene, så er det ikke bare det at fuktighetstransporten øker mot hver pol, men også at vi får en transport av varme. Så nå vet vi jo det at vi har en politiker som ønsker å gjøre comeback i Oslo, som har lest en bok, og som sier det at for 1000 år siden så var det varmt på Grønland, men ikke noen dieselbiler, og det er nok helt korrekt. Men det er ikke bekymringen om det var varmt på Grønland eller ikke, som er hovedessensen her. Spørsmålet er hva som skjer på lavere breddegrader. Så det får vi se på. Og skjer det noe på lavere breddegrader, så er det bekymringsfullt. Så dette er da utfordringen. Det er en kalender som går fra år 0 frem til i dag. Og vertikalskala, det er milliarder mennesker. Og jeg ble født i 1965. Da var det 3,3 milliarder mennesker. Og i dag så er det 7,3 milliarder mennesker. Så det er det som har skjedd. Vi har en ny art på jorden. For første gang så har vi naboer. Og vi må forholde oss til at vi har naboer. Dette er helt nytt. Det var ikke tilfellet før 1700-tallet, 1800-tallet. I dag er det helt klart nødvendig. Så det betyr at alt det vi gjør, da må vi tenke på at vi er ikke alene på jorden lenger. Og det er jo derfor vi sitter her. Og så var det slik at med dampmaskinen som gjorde sitt inntog på 1700-tallet, så begynte vi å bruke kull, etter hvert olje og gass. Og det førte til klimagassutslipp. Så det er den røde kurven, og den går ganske raskt oppover, og i dag så slipper vi ut 10-11 milliarder tonn karbon per år, og det er det ingen som består, men det tilsvarer altså 10 000 tonn CO2 hvert sekund. Så hvert sekund, dag og natt, år igjennom, året opp, så går det 1000 tonn CO2 i atmosfæren. Og vi vet, dette skyldes, og det er vi helt sikre på, forbrenning av kull og olje og gass. Og i dag har vi så mye CO2 i atmosfæren at vi må tilbake kanskje 2-3 millioner år for å finne en tilsvarende situasjon. Og dette startet altså på 1700-1800-tallet. Så det er en helt spesiell situasjon. Og spørsmålet er jo, vil klimagassutslippene fortsette å øke, vil de flate ut, vil de gå ned? Hvis de går ned, hvor raskt vil de gå ned? Så det skal vi se litt på. Kanskje er det solen, kanskje er det andre ting som skal hjelpe oss. CO2 er en klimagass, den fører til økende temperatur. Så da skal jeg vise en animasjon basert på målt temperatur på jorden fra 1880 til og med 2016. Siste dataen vi kom i går. Så de har fått kommet med. Jeg har vist det en gang før, så det er ikke helt fingert, men det er nesten. En blå farge viser da temperatur som er under normalen. Det er middel fra 1950 til 1980 her, og så rød farge temperatur over. Og når klokken går nå, når animasjonen går,
år så ser vi det at det variasjoner fra år til år. Noen områder varme, andre områder kalde. Og det helt, dette helt som vi kan forvente vær. Så det betyr at vi kan ikke ha et termometer et sted og tro at vi forstår hva som skjer globalt. Og stopper vi her under 2. verdenskrig, så ser vi det at det var veldig kaldt over sentrale østlige deler av Europa. Vinteren 40-41-42 var spesielt kalde. Og vi vet jo hvilken følge dette fikk på Østfronten under den siste verdenskrig. Så, og det fanger den målingen opp, som forventet. Så dette målingen tror de fleste på. Ikke alle, mange tror på det. Og jeg er født i 1965, og jeg husker vi hadde en rekke snørike kalde vinter. Og da på grunn av området, og så går vi frem mot i dag. Bare ta en titt på hva som skjer. Så det måltemperatur til og med 2016. Det helt klart at vi har fremdeles variasjon, men det også like klart at vi har oppvarming. Og hvis vi går tilbake 100 år, og ser på temperaturen over en 10-årsperiode, bare for å midle litt ut disse år-til-år-variasjonene, da er dette omtrent hvordan vi tror mener temperaturen var. Så det er generelt blå farge, nødvendigvis, eller det er ikke så overraskende. Og dette er siste 10 år. Så når vi snakker om global oppvarming, så er det denne forskjellen vi snakker om. Det er ca. på 1 grad. Og da kan vi diskutere om det er mye eller ikke mye, og det skal jeg komme litt tilbake til. Men dette er det signalet vi ser, og vi mener at dette er bare begynnelsen. Og vi vet også at det er ikke sol, bare for å ha sagt det. Solintensiteten den har falt de siste 50-60 årene, så jorden skulle egentlig blitt litt kaldere. Temperaturen den øker helt klart i atmosfæren, i havet. Isen smelter i Arktis, breene smelter, havet stiger. Dette er vi helt sikre. Hvis vi da ser litt frem, så er det klart at det er usikkerhet, og det er ingen som vet nøyaktig hvor vi vil ende. Men hvis vi forholder oss til det beste vi har, og da må vi gå til klimamodellene, og den aktiviteten som jeg representerer, den er en av de som gir innspill til hovedrapportene fra FNs klimapanel, IPCC. Og hvis vi fortsetter med klimagassutslipp som i dag, så ser vi for oss at vi kan forvente en oppvarming i dette århundre, globalt, et årsgjennomsnittlig temperaturøkning på si, mellom 3,5 og 4 grader, så det er den figuren til venstre. Størst oppvarming i Arktis, og årsgjennomsnittlig temperaturøkning kanskje på 10 grader. Det er totalt forskjellig klima på det vi kjenner til. Hvis vi virkelig klarer å få ned klimagassutslippene, det er det vi både håper på og ja, det er det vi jobber for og håper på, så kan vi regne med å kanskje få en temperaturøkning som viser til høyre. Og da er det på Norge, så er det sånn 1-1,5 graders temperaturøkning i dette århundret, pluss at vi allerede har hatt 1 grad, så da er vi oppe i 2 grader. Men større oppvarming i Arktis, det vil vi uansett få. Så et sted imellom her, det er der vi vil ligge. Og så er jo spørsmålet, ja, er dette bekymringsfullt? Det er sommertemperatur i Bergen som er litt det varmer høyere. 2 grader, det må være bare deilig. Og det kan nok være kanskje deilig, men hvis vi da ser tilbake i tid, og da kan vi analysere for eksempel kjerner fra havområdene, så skulle jordens temperatur nå øke med 2-3 grader i forhold til førindustriell tid. Vi har 1 grad per i dag. Så spørsmålet får vi 1 grad til i dette århundret litt mer, og det kan vi meget vel få. I så fall så må vi være mer enn 3 millioner år tilbake for å finne tilsvarende klima. Og vi som sitter her, genetisk sett, vi har vært på jorden i 200 000 år. Våre forfedre og formødre har vært på jorden i 2 millioner år. Så i løpet av, kan vi si, 200 år da, så klarer altså denne suksessrike arten, menneskeheten, å forurense atmosfæren på en så lik måte at vi får en klimaendring hvor vi må gå 3 millioner år tilbake for å finne tilsvarende klima. Dette er hovedutfordringen. Vi har absolutt ikke erfart konsekvensene av det eksperimentet som vi er ferd med å gjennomføre. Så det var gjennomsnittlig temperatur. Det som er mye mer alvorlig, det er sommertemperatur. Og denne figuren her, den viser sannsynligheten for at det somrene, mot sluttet av dette århundret, vil være varmere enn den varmeste sommeren vi har målt frem til i dag. Så det betyr at det blir i forhold til i dag, så snakker vi om
rekordsomme hvert år. Det den røde fargen. Og da ser vi det at de fleste landområdene fra 30 grader sør til 45 grader nord, de røde. Og vi holder til litt lengre nord, og det blir også varmere hos oss, men ikke så ekstremt varmt i forhold til variabiliteten. Men da må vi tenke på hvor holder verdens befolkning hus. Det ikke i Norge. Hvor skjer verdens matvareproduksjon? Ja, det absolutt ikke hos oss. Og hvor finner vi artene, biodiversiteten i verden? Det heller ikke hos oss. Så det dette som vil være vår utfordring. Og matproduksjon, vanntilgang, ekstremvær, havnivåstigning, arters utbredelse. Veldig mange store spørsmål. Veldig få svar. Så noen av oss mener at burde ikke dette være egentlig et før det var varsel. Går vi til oss, så vet vi nøyaktig hva som skjer. Nedbørsmengden øker. Det har vært tre relativt tørre år siden slutten av 1980-tallet. Det er de lyseblå søylene. Ellers så ser vi det at ting øker. Stor variasjon fra år til år, men nedbørsmengden hos oss har økt med ca. 20%. Og går vi tilbake noen år, til 2005, så hadde vi en ulykke, en Hattestad terrasseulykke, som kom etter, da var det 1-2 uker med regn, og så regnet det veldig mye 13-14 september, og da gikk det til raset som mange her både husker og kjenner til. Og det store bildet, det er da fra Nestum, med bybanestoppet like til venstre i dag, og Nestum sentrum like til høyre. Så det er et postbrann som er på vei nedover Nestumvassdraget. Og hvis vi ser på den hendelsen, og da kan vi gå tilbake til den første animasjonen som jeg viste. Vi skal se om vi klarer å få den. Vi fikk den tidligere gjøre, det er jo ikke en eller annen der. Det er helt greit. Så det er en fugl som ser ned på jorda. Og da kommer fuktigheten fra Karibien, sant, sentrale deler av Atlanteren. Og så er det et bånd av fuktig luft, den lyse fargen som går opp mot vår område. Og der er vi. Og dette skjer hele tiden. Men når disse båndene treffer oss, da vet vi resultatet. Og det som skjer er at det bare er fuktig luft, treffer fjellene, blir løftet opp, kjøpt ned, og så får vi store nedbørsmengder. Og så lenge jorden roterer, og det vil den fortsette å gjøre, så vil det være transport av både fuktighet og varme og hva det måtte være fra tropene mot våre områder. Og dette begynner vi å se eksempler på med nedbørshendelser, ekstrem nedbørshendelser. Det er klart det andre som får langt større følger av klimaendringene, men vi begynner også å se det hos oss. Så det er noen eksempler her. Litt at i arbeidstid, fra nettet, så det er jo ikke helt gangbart, men så lik er det. Og dette da fra Odda i oktober 2014, hvor 5 hus ble tatt av denne Obo-elven. Og bare et eksempel til, vi gjør oss her, så det er havnivå. Der er det en lokalkjent utenpå Bryggekanten. Zachariasbryggen i bakgrunnen, Fisketorget, så han ligger akkurat på rett side da, av bryggekanten, og den skiltet der går diagonalt der. Så det er bra, lokalt. Havet stiger av ulike årsaker, havtemperaturen øker, da utvider vannet seg, men også brede smelter, som gjør at vi gir oss mer vann i havet. Og globalt så forventer vi en havstigning et sted mellom 40-80 cm. Vi kommer litt bedre ut fordi landet hos oss løfter seg litt, men dog. Og vi kan jo se på det. Så dette er da en kollega som står her, utenpå kajkanten utenpå bryggen, en sommerdag. Og vi vet at vi har flo og fjære, og det er de to nederste røde strekene, så de går opp hver 12. time, så har vi flosjø. Hver 12. time så har vi fjære sjø. Det er 90 cm forskjell i Bergen. Og hvis det kommer en storm, så presser det kanskje det stormen vannet foran seg, så der 20. år, så kan vi forvente at havnivået ligger akkurat på kanten av bryggen, slik som det er på tilfelle, nesten tilfelle i hvert fall i forrige uke. Hvis vi fortsetter med klimagassutslipp i dag, som i dag, så forventer vi følgende. Havet stiger. Ja. Heldigvis, på Bergen, så vil Flosjø fremdeles stige under bryggekanten. Det er bra. Ellers hadde vi hatt overvann hvert 12. time. Men, en gang hvert år, så ser vi at vi kan forvente at sjøen går godt over bryggekanten, og en gang hvert 20. år, betydelig over, og så videre. Så da kan vi jo bare minne oss litt om at bybanen er da planlagt å gå omtrent bak disse herrene her. Og selvfølgelig så er det andre som får langt større
utfordringer med klimaendringer enn oss. At de mørke fargene de indikerer landhøyde, da, som mellom 0 og si, 2 meter over havet i dag. Så Beneluxland, Nederland, Storbritannia, de utsatt. Mye mer utsatt enn oss. Og selvfølgelig deltaområdene som, som Bangladesh, og Nilbelt og Øystaten. Og 2-gradersmålet, hvis vi skal nå det, eller 1,5-gradersmålet, hvor mye kan vi fortsatt bruke av klimaet av kull, olje og gass? Og her er det ikke et svar. Men et tall som er ofte brukt, det er at vi kan totalt slippe ut ca. 800 milliarder tonn karbon. Og da skal dette summe fra den førindustrielle tid frem til vi når 2-gradersmålet. Så det er det, det er det budsjettet vi har tilgjengelig. Og så har vi jo brukt en hel del. Vi har brukt 565 milliarder tonn karbon, og da har vi en rest på 200 gigatonn karbon. Og hvis dere husker på en av de første lysartene, så slipper vi i dag ut ca. 10 gigatonn karbon, eller milliarder tonn karbon. Så vi kan dele på 10, så får vi antall år. Ok, 22 år. Men hva vil du si? 20-25 år. Det er det. Da, hvis vi overstiger det, så vil vi passere 2-gradersmålet. Så altså 20-25 år med utslipp har vi igjen globalt, og så er det null. Det er ingenting mer å gå. Klarer vi å få ned utslippene i denne 20-årsperioden som ligger foran oss, så kan vi strekke æraen til bruk av fossile brensler. Så der ligger vi. Og det er jo dette som da nasjonene har blitt, altså alle verdens nasjoner har blitt enige. Det er dette som ligger til grunn for Parisavtalen. Og hvis vi da skal gå ned til 1,5 grad, så snakker vi om rundt kanskje 10 år med dagens CO2-utslipp, og så er det 0. Da er det stopp. Finale. Og så, som vi alle kjenner til, dette er da en politisk enighet om. Om handlingen helt står i tråd med det, det skal vi sikkert diskutere, svar over den lenge. Så det var ikke det jeg tenkte å si. Kanskje ikke den beste innledningen til helgen, men slik er det når jeg blir invitert en sted. Takk for oppmerksomheten.